course. Come on, girls. Want to get a gas? Oh, she likes sinky banana. Dere må bare legge dere på magen og så svømme nå. Men det kommer jo steiner rett der. Ja, men rett ut forbi der er det fint. Ja, ja, ja. Thea, gå først du. Legg deg på magen og svøm, Martine. Thea. Thea. Sånn, ja. Svøm opp over der. Ja. Three, two, three.
Så er du ikke glede. Åh, det er kaldt her. Ja, men så, kom nok ut i dag. Jeg skal vise deg noe gøst. Det er kaldt. Man kan ikke ringe russene her. Kom her. Jeg liker opp det. Nei, bare kom bort her. Jeg bor i mellom Keiser. Ja. Og hva? Og så. Bort her. Skal jeg gå bort her? Nå blir det fannig. Så, ned der, Keiser. Om dere ser alt som lever i der. Ser alt som lever der.
Det er ål. Nei, hvorfor så jeg ikke det? Se nå, se nå. Ikke vær redde da, se nå. Se nå. Der! Nei, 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 nei! Jeg er rolig, jeg skal vise! Kom og se da! Er det Thea eller en kus i kjære? Thea? Ja, fordi Martine gjorde sånn. Oi, kult! Det er spindelvev. Nei, dere er fullt full av ål. I toppen! Eller trusen? Det er ikke jeg på den. Jeg vil ikke ha en ål oppe i trusen. Elendig! Du gjorde bare sånn.